Det bare smell I gang da. Ja, I gang. Ja. Jo, det kan jeg legge bort. Du jeg synes det en, for å bruke kraftuttrykk her, og få purt uting, ja. At man skal drive og filme podcaster. Her, du rett på filminga. Ja, ja. Du skal ha klipp ut, og du skal ta meg på mitt verste her, og spy det ut ja. På YouTube og overalt. Det blir masse klipp av det her, flasset. Men går ikke an å lage lydformat og sitte og se støgg ut da? Nei, det jo 130 som må se det på YouTube da. Og se... Nei, det får bli som det blir. Ja, man glemmer utover. Ja. Blir fort støgg. Ja, det. Så skål for du har kjøpt inn vin. Ja. Det har blitt en sånn greie at jeg nå tar jeg snakkingen med en gang. Ja, kjør det. Jeg har blitt en sånn greie at jeg har drukket litt vin og hatt rødviner I min egen podcast. Og så nå har folk som inviterer meg til podcast skriver sånn. Som den, så jeg, ja, så har vi selvfølgelig kjøpt en vin Som sånn alkes Som blir lokket opp med vin Og det må ha vin, ja Men det, du ikke noen vinmann Og det, du avslører deg Nei, ja, det var jo ikke det, Du kan jo forklare hva jeg har gjort, du som kan det Nei, men du har jo vært, ok, Henrik, han glad I vin han, Jeg kan ikke drite meg på Jeg kan ikke komme med en kartong her Barolo, har jeg hørt det jo det beste jeg har hørt Men det sånn, vin passer jo til forskjellige ting Ja Så dette jo det man kaller en meget tanninrik sak. Ja. Som gjør at du får helt cut-mouth. Du har etterspørt biff og bærne, du. Ja, du har sånn skikkelig biff og bærne ved siden av her. Men jeg setter pris på tanken, og den jo ikke dum. Det gjort med kjærlighet. Det det jo. Oh. Det jo et forsøk på å vise min takknemlighet. Ja, men det helt strålende. Jeg kjempefornøyd. Og det deilig å sitte her og styr showet, du. Det deilig. Ja, nei, vi bare koser oss. Alle vet jo at det deg. Du Henrik Flatseth, der jo, men, millionmannen. Men jeg sitter I din stol ofte, og jeg vet at man sier, vi skal bare prate. Ja. Det jo åpenbart, det jo mer jobb på ankret. Ja, det det. Med mindre du har meg som gjest, da, for da trenger du, da forbereder du deg ikke da. Nei, jeg, men det nesten ingen forbereder meg. Det. Men det synes jeg har begynt å flyte fint. Ja. Hadde Janne Rønningen i studio I stad. Ikke noen forberedelser Nei. Ingenting hadde jeg Nei. Men hun fin å snakke med Det liksom bare bable ja. Og, Men jeg må jo jobbe huet der Altså underveis Det jeg må sitte om okay, hvordan ligger vi her nå Hva skal vi inn I Hva bør jeg Når bør jeg stille oppfølgingsspørsmål Det slipper jeg nå ja, Men det så langt det bare jeg som har snakket altså. Ja, Men det min jobb da Men, hva, men det kan, vi kan starte med da Podcasten går jo strålende Virker det sånn? Mm. Ja. Når jeg var der, så var det jo faen meg overrekkelser av... Da fikk du vin igjen, ja. for du liker vin. Ja, da hadde det passert en million avspillninger. Vi fant ut at hvem faen vet hva det det bra eller dårlig? Ja. Det jo bedre. Det må jo være bra det. Det høres bra ut. En million høres alltid bra ut. Ja. Hvor mange episoder det? Men det liksom sånn... ja, det hvor mange? 170 eller noe sånt, da har vi landet på her nå Det nei, vi ikke sikre, skal vi sjekke Det vel Skal vi se 161. Kommer ut På fredag nå da, I morgen ja. Ja, jeg husker vi da var I podcasten Vi prøvde å gjøre regnstykke på det, men vi ga opp fort der For det skjønte at det ble ikke noe Nøyaktigheter av den hoderegningen der men sånn en million da, ja vel hva det basert på? Har det vært en million som har snublet innom der og kanskje hørt det flere ganger I samme person og sånn da kommer du fort om en million altså. Det ikke så jævla mye ja, det sant det. Så jeg vet ikke men det går veldig, jeg tror det går greit altså. Jeg sjekker aldri tallene ja, du sjekker aldri tallene nei, jeg fikk jo dessverre denne million spoileren men, nei, akkurat jeg egentlig ikke så opptatt av I hvert fall ikke med den podcasten Nei. For den føler jeg at den, nå må du la meg være I fred Og la meg ha en ting da Som jeg ikke skal tjene penger på Og det så mye mas og fra overalt Den skal bare være sånn overskuddsprosjekt Og da jeg tror den blir god også Og vi ser etter hvert om jeg kanskje kan driste meg til Å håve inn noen skillinger på den Men det blir litt sånn Spotify-modellen på det At det, nå får du gratis musikk Dritlegge, og så plutselig kjører vi inn En 129 måten her Ja. Men jeg har jo hørt noen episoder På podcasten, det virker som planen Den skal jo ikke pike nå Nei
Nei, det den ikke skal. Den skal være egentlig dårlig nå. Ja. Og den sverre for god. Ja. Den det. Du har ikke klart å styre deg. Det har blitt jeg klarte det. Jeg gjorde det så dårlig jeg kunne, men ja. det er visst ikke godt nok. Folk liker det. Folk elsker det også. Plasse på 30.000, det mer enn noe for folk. Det er selvfølgelig klager. Det er selvfølgelig klager, og det bra. Men det skulle vært flere. Det skulle vært litt dårligere, jeg merker det. Men kanskje det ganske dårlig nå, med tanke på hvor bra det skal bli. Ja. Jeg tenker jo, jeg har alltid sagt at det skal ikke være bra før om, ja, si 10-20 år da. Ja. For jeg skal jo etter planen holde på med den podcasten. Den har jo blitt hetenes fladsett. Den er liksom veldig sånn ren sånn sett. Ja. Det er en forlengelse av meg på en eller annen måte, og den skal jeg holde på med til den dagen jeg dør. Siste episode i begravelsen der jeg har laget en sånn det er mye sånn hologramtungt. Det blir hologramtungt. Det blir dyrt. Ja, det blir live podcast da. Der jeg har enten skrevet, laget det på forhånd, eller at det er en AI som autogenererer jokes og innhold basert på de titusener av episoder jeg har hatt. Ja, ja. Som en smart AI som bare skjønner jargongen og hva vil Henrik sagt her noe sånt da. Og så er det flere gjester som er på kirkeradene bortover der, og som kommer opp og tar en 5 minutter her. Og noe sånt. 5 tight der i begravelsen. Ja, det blir stemende på. Ja, det er deilig. Men faen, det går jo, det kommer jo ikke unna at det flyter bra frem den, da. Synes du ikke det? Ja, jo, jeg er superfornøyd med greiene. Jeg har egentlig alltid vært ganske fornøyd, ja. Jo, men det går vel, altså det går vel bedre nå, altså det siste, enn da... Jeg likte å si at det var en sånn liten topp, og så var det litt ned, og så topp igjen. Ja, ned var ikke kanskje bare din feil, men altså opp igjen. Hvis du tenker sånn hele karrieren, ja, det er helt riktig. Sånn er det vel litt, og det, jeg har ikke på en måte jeg skal ikke dunke opp i øverste toppnivå nå, og der skal jeg dunke livet ut. Nei. Det blir jo, men det er helt riktig sånn... startet med stand-up, så gikk det ganske kjapt og veldig bra, så gjorde jeg sånn komiprisen, da det gikk på TV, NRK, ja. Så gjorde jeg en bit der. Jeg tror det var sånn, Jørgen Epe hadde gjort en stand-up-bit året før meg, og så gjorde jeg en stand-up-bit som en del av det showet, og så ble det tatt av lufta. Det komipris på TV. Ja. Men det for det ligger ganske... på YouTube forresten. Ja, det gjør det, det gjør det. Jeg har sett det klippet. Ja, jeg husker Thomas og Harald hadde sett det komiprisen og syntes det var jævlig gøy, så plutselig var jeg på Thomas og Harald senkveld der og snakket om soloshow jeg skulle gjøre, som jeg gjorde 10-12 ganger rundt i Norge med 20 stykker i publikum, så veldig lite. Okay. De er kule folk, og de synes jeg var gøy, så jeg fikk... Jeg husker, da rullet det greit, da tenkte jeg, ja, men dette går jo veldig, veldig bra. Og jeg hadde noen TV-program der med TV2 og noe som en sølvrekka. Og, ja. Men det er vel litt sånn at jeg føler jo at noen er bare født til å gå rett ut fra startblokken og være showperson, Stian Blipp liksom. Ja. Men jeg vet ikke, jeg hadde ikke det genet. Jeg var aldri en som, jeg skjønner, nett. Worka, altså jobba frem en karriere. Jeg ville bare at ting skulle gå som det gikk og komme, altså at stien ble til mens jeg gikk, og at jeg tenkte at kanskje at det skulle falle litt mer i fanget da. Ja. Men så ble det roligere. Men samtidig har jeg gjort stand-up og blitt bedre på det grunnfaget da. Og så plutselig så kom det ikke lov å la på hytta greiene. Og da smalt igjen, ikke sant? Ja, ja. Noe jævlig, og der, den bølgen rier jeg litt fortsatt på da. Ja. Litt på fortsatt, så. Men det er jo noe med at man snakker om dette med nå går det jævla bra, da. Og dette høres kanskje litt sånn at jeg prøver at jeg faker litt til deg, men jeg mener veldig sterkt, og det prøver jeg budskapet prøver å få fram at jeg hadde det jævla greit, ja. Som litt sånn underground stand-up-komiker ja. Med late dager og kunne bare våkne på morgenen etter å ha vært litt ute på Josefines etter stand-up der og labb rundt i gaten. Jeg hadde sånn notatblokk, sånn fysisk notatblokk med pen, gikk på gata og jeg var i mine yngre dager også, hentet jeg kanskje kunne ta meg en liten i nebbet der og så småfjern. Ikke at jeg aldri vært god på meg fjern, men da var sånn, gikk rundt der og kom på en vits, skrev en idé,
hadde ingenting jeg skulle, ingenting å svare til. Det, jeg savner jo litt det også. Du levde som en romersk poet da. Ja, det var det jeg gjorde. Den kunne nesten gå med sånn harpe. Han traner i Asterix og Obelix. Ja, ja. Jeg skriver han etter nei. Men det, ja. Nei, men så det er jo hvis man får en sånn suksess at det, da får man mye forespørsler og det blir mye jobb og det er veldig fint og det er gøy og jeg er jævla takknemlig for det. Men samtidig så har jeg en sånn lat jævel inni meg som sier nå må dere for faen la meg være i fred her. Hva skal en mann gjøre? For å våkne på morgenen og bare ikke ha noe å gjøre. Det er også lykke på en eller annen måte. Og det er man privilegiert. Man er privilegiert som stand-up komiker fordi man kan... på mange måter leve litt det livet der ja, ja, ja. Man kan velge det livet ja. Selv om man får en sånn kommersiell suksess så kan man velge å si vet du hva, jeg skal ikke gjøre alltid berett speiderprogrammet på TV-Norge nei, for det tar tid ja. Jeg skal ikke gjøre det og det, jeg skal ikke ha de pengene der jeg skal ikke gjøre firmajobben der jeg skal kun reise rundt og lage gjøre stand-up jobbe mot soloshow, reise med det gjøre podcasten min ha det bra, ja. Så ikke ringe meg. Det går an å gjøre, ja, ja. Det er integritet ja. Men nei da, det skal kjøres trøkk på TV 2 ja, og på kino rundt i landet og det skal være heste, stalltips, ja. Rikstoto-reklamer. Ja, men Rikstoten er grei da, for der er en hest ja. Men når jeg slår på TV 2 der og jeg ser du peiskjenne på trøkk på det ene bildet etter det andre og snakke om det fantastiske utvalget på det, så sitter jeg og tenker, jeg håper jeg fikk bra betalt for det, det, det jeg tenkte som jeg lo litt av. Jeg har et sånn avslappet forhold til det også, ikke sant? Så, og sånn, jeg vet hva, da får folk tenke det, det får gå bra. Men det jeg tenkte og lo litt av var at folk skulle tenke, her er det en som har signet kontrakt med TV 2, ja. Fordi det er tilfelle. Ja, det, ja. For jeg jobber med en serie, og jeg er veldig fornøyd med samarbeidet med TV 2. De har vært litt kranglet opp igjennom, eller det går i sykluser det der, ja. Hvordan TV-kanalene velger å... TV 2 var, jeg hadde brodd før et, ja. De tørte, og de hadde Otto Jespersen brant det amerikanske flagget. Det var overskrifter, man tenkte all PR er god PR. Her er, vi driver med humor, vi utfordrer, vi provoserer. Og så gikk TV 2 inn i en grusom fase, der det var allsang på grensen og helt tannløst og ræva. Og nå er de tilbake og skal ha endret profil igjen. Og nå skal de satse humor, og de tør å... I hvert fall det er på sikt, da, men det er jo også en avveien. Men jeg lager en serie som jeg føler får mye backing derfra, ja. Og der vi får klinke litt til. Bane litt veien. Hva sier du? Du skal bane litt veien. Ja, og ja. Jeg tror det er viktig. Jeg tror folk er litt sulteforet på det, så jeg er veldig ja. Fornøyd med det. Men det er jo bare en kontrakt inn i bildet der, og det var litt sånne ting som måtte gå opp der. Og, ja. Så vi slang på den trøkke, denne trøkkreklamen på tampen der. Ja, ja, ja. Og så legger vi trøkk på toppen, og så er vi enige. Så spytter vi hånda, så shaker vi hands på det. Men var det, for det var bare, det var ikke det der lunsjgreiene gikk på TV 2 også. Ja, det var ikke, skal vi se, bare skjenken. Ja, ja, ja. Ja, det var på TV 2 det også, men det var utenfor den dealen der. Det her var jo, dette her går på, ja. Det er teknisk, det er sånn program. Jeg vet ikke om jeg kan snakke om det. Ja, faen, det må du ikke spørre meg, jeg har faen ikke... Ja, men faen, det her er jo bra for TV 2. Vi snakker om det og teaser litt her nå. Ja. Nei, det er sånn programlederkontrakt og avtaler som går på at jeg lager den serien og kanskje flere sesonger av det, ikke sant? Ja. Så jeg kan gå inn i tallene her, men det er en deal rundt det. Ja. Rett og slett. Skal jeg inn i X-faktor? Det var dette med å være villig til å si ja til ting da. Ja. Jeg kan si nei, at nei, jeg skal aldri gjøre X-faktor, og skal vi danse. Men okay. Vent 5 år, altså, ja. Så ser du Henrik Flatseth komme til dansegulvet med sin cha-cha-cha. Litt stive hofter der, Henrik. Ja, den blir stivt. Ja. Nei, men det er... Så jeg har jo, jeg babler, hører jeg. Jeg har blitt så bevisst på at jeg babler så mye. Nei, men jeg vil at du skal bable. Ja, fint, ja, det er mindre jobb på deg, ja. Du har jo, ja. Hadde jo back-to-back gjester der, så ja. Du er kanskje litt sliten. Nei. Men det er gøy da med serie, for jeg har jo prøvd å, høre litt på podcast og liksom forberede meg litt, og det er jo skjønt at det var jo skuespiller du skulle bli. Skulle du ikke bli en stand-up-komiker, du? Nei, det er litt...
Ja, jeg hører hva du har hørt. Ja. Du kunne dykket dypere. Okay. Det er lag her, det er... jeg hørte et eller annet, det var teaterhøyskolen et par tre ganger der. Og, jo, det er riktig. Jeg startet jo med humor. Jeg fant jo meg selv litt på dramalinje på videregående. Begynte på Manglerud i Oslo. Dramalinje for... Jeg bor på Manglerud, ja. Ja, ikke sant? Og der... der bare fant jeg veldig at jeg er god på det, da. Jeg er god på det opplegget der. Men det er ikke at jeg hadde fått testet det ut så mye mer enn sånn veldig amatørnivå. Det var vel noe sånne ungdomsskoleoppsetninger. Jeg var konferansier der og røret rundt, liksom. Men det var ikke så mye mer enn det. Var det skolerevy, jeg er veldig stort i Oslo, da. Så var vi inne i skolerevyen og gjorde det veldig bra der, og skjønte virkelig at jeg kunne få folk til å le, og da var det jo bare humor som gjaldt, egentlig. Da var det det jeg skulle. Men så fikk jeg det for meg at jeg begynte på Romerike Folkehøgskole, som er jo teater skole og folkehøgskole, du koser deg, liksom. Og jeg gjorde jo komiske roller der, og det var det, alltid det jeg har gjort best. Men jeg fikk det for meg da, at jeg skulle mestre begge deler. Jeg skulle bli en slugger. Ja. En som... Skide spiller. Ja, en virkelig spiller som kan mestre begge ytterpunktene av dramatikken. Ja. Så du selger et senter i scenen med Solershow, og så skal du spille en trist dramaserie. Ja. Ikke sant? Helt sånn... Ja, jeg skal gjøre Solershow helt og veldig, veldig gøy der. Og så er det inne i de tyngste jævlene. The Joker, Norge. Ja. Norske jokeren. Så skal det være Aksel Hennie og Dag Sørås i en person. Ja, ja. Det var bare et mål om at jeg ville... Jeg hadde fått for meg at det hadde vært det råeste å kunne kalle seg begge deler. Så synes jeg det var gøy med å spille, da. Ja. Alt jeg likte. Og det skal jo sies da, altså det, nå har ikke jeg sikkert sett alt du har gjort, men det jeg har sett at du har gjort, du er en god skuespiller, du er flink da. Jo, jeg har, nå er det lenge siden jeg har gjort veldig mye sånn seriøst teknisk teaterting, og det har blitt mye sånn, spilt i lunsj, litt komiske roller og småting, og spilt mye tett opp til meg selv, ikke sant, det er ganske, jeg har de verktøyene i bånd da. Ja. Til å spille, til å føle meg ganske komfortabel med å lese manus, gjøre manus, improvisere rundt, vippe av pinnen av hverken teaterpublikum eller om det er kamera der. Så jeg har mye erfaring, så jeg har den der basic greiene, men jeg tror det, jeg har alltid hatt en god forståelse på det faget der. Kom langt på teaterskolen, som er det. Det er som latter. Ja, det er mekka da. Ja, det er som latter. Ja, ja. Og alle vil inn der, og alle snakker om det. Alle vet om hva det er. Det er sånn, det er et... det var det eneste som betydde noe for meg på den tiden, og veldig mange andre. Kommer man ikke inn der, så hva gjør man da liksom? Ja, ja, ja. Og det er veldig få som kommer inn. Ja. Og jeg var der jo, faen meg, jeg var på tredje prøve, det er jo tre runder. Det starter med 1000 søkere, så er det bare 4 gutter og 4 jenter som kommer inn til slutt. Den siste prøven er jo veldig omfattende over, jeg tror det er flere uker, jeg. Du skal gjennom masse greier. Ja, var du der? To ganger, på rad. Nei. Jo, så den grusom, den der siste dagen, når de kommer opp, da man venter i en sånn hall, og så kommer det en sånn opp, og henger opp en liste. Det er the list, liksom. Ja. Og der står de navnene på de som har kommet inn. Og det, det er ikke noe annet, det er bare lista, så er ferdig. Der står fasiten. Der står det hvem som har klart det ikke. Og da, den der symfonien av hysterisk gråt og fortvilelse og lykke blandet sammen, det er... Ja, det har jeg opplevd to ganger, og det... Den er ganske ekstrem, fordi det betyr så mye for folk, og det er så jævla drama queens! Jo. Tror du det, eller det er drama queens som søker der? Ja. Og på tredje prøve der? Herregud. Men jeg kan jo skjønne at det må være helt jævlig, at det blir jo et slags altoppslukende greie, altså så det er det eneste av disse, og så bare alle problemer blir løst, bare kommer inn her, og så får du den i trynet to ganger da. Og da var det sånn der, nå klarer jeg ikke mer, nå er det nok liksom. Du er så ung, vet du, at du klarer ikke å se, hadde man skjønt hva livet skulle bli. Ja, det er det da. Mm. Så hadde man ikke hatt problemet med det i utgangspunktet selvfølgelig. Fordi det er jo det. Unge folk skjønner ikke dritt. De klarer ikke å se for oss hva livet skal være. Nei. Det er ingen som... Det er ingen kan. Det er de aller råeste som noen gang har levd. De har kanskje klart å ha den innsikten. Ja. Det tror jeg. Det er bare... Det tilhører de ytterst... Noen ytterst få mennesker.
som klarer da å bare skjønne, vet du hva? Jeg skal bli 35, jeg tror jeg klarer å skjønne hvordan det ja. Og hva jeg må gjøre frem mot det, og at det, og bare skjønne konseptet, skjønne det konseptet av at hvordan du kan radikalt endre syn på ting da. Ja, ja, ja. Jeg husker hvordan jeg tenkte da jeg var 19, og tenkte at nå kan jeg alt, på en eller annen måte. Så jeg ble eldre og eldre, så bare skjønt mindre og mindre og mindre. Fordi jeg blir smartere og smartere og smartere. Ikke på den måten, men du skjønner. Og det er vel Dunning-Kruger-effekten på en eller annen måte, inni der, er det ikke det da? Jo, jo. Ja. Hvor var jeg? Jo, jo så søkte jeg året etter å ha vært to ganger på rad på teaterhøyskolen der, og kom ikke videre i det hele tatt. Og okay. følte meg bedre noen gang, og jeg var veldig i det. Og da ble det håpløst. Det var håpløst tid. Det var kjipt, og da meldte jeg meg på det stand-up-kurset. Ja. På RDK. Og da hadde jeg jo, som du sier, det var der påstanden din kom. Ja. Du skulle aldri begynne stand-up, du. Nei, det er for så vidt sant. Jeg var ikke så mye inne i stand-up. Jeg så ikke så mye stand-up. Jeg var litt inne i George Carlin, faktisk. Ja. Og digget de der religionsgreiene hans. Men jeg var ikke veldig... Jeg hadde aldri sett liksom... Eddie Murphy og Raw så jeg 70 ganger. Jeg ville bare bli stand-up-kong. Jeg hadde ikke det. Jeg hadde revy, da. Humor, derfor. Så det falt veldig på plass, og jeg kom inn i stand-up med veldig vits. Det er sketchete bits, da. Som var en blanding av revy og stand-up, kanskje. Ja, men det er kanskje et dumt spørsmål, hvis man ikke vet det. Altså sånn... hvis man ikke kommer inn på teaterskolen, altså hva gjør du de fra år til år da, for å liksom bli bedre? Er det teater rundt i byen her, eller hva gjør du da liksom? Det er et godt spørsmål. Det er som man blir fortalt hele veien når man skal utdanne seg som skuespiller. Og det er sånn igjen som man ikke helt forstår oppi huet sitt, det unge huet sitt, fordi man ikke har noe praksis til å støtte opp under det, men det som man blir råd til er at du må skape selv. Du kan ikke tro at du skal bare ta en utdannelse etter hvert, og få jobb rundt omkring. Nei. Og være lykkelig med det. Hvis du brenner for dette, så må du skape ting selv. Du må ikke minst være ute der og oppsøke andre som skaper. Så du har liksom sånn teatergrupper, som det er flere av i Oslo, nå kjenner jeg ikke til rundt i hele landet, men sånn der, du har antiteatere, kanskje mest kjente undergrunnsteatergruppa. Og så har du flere andre små teater. Det er sant, og på andre siden gangen, Torshov-teatret, vet du om det er noe? Ja, men det er veldig mye sånn type teater som utfordrer litt institusjons... Torshovsteatret. Ja, det er jo nasjonalteatret. Ok, ja, ikke sant. Så det er bare en... Men små teatergrupper som utfordrer litt etablerte, da, institusjonsteaterne. Og så bare oppsøke de miljøene der, og være med å skape og utfordre på en måte hva teater er, og hva skuespillerfag er, og men spesielt er det å skape sine egne ting, da. Det er det du må. Yeah. Og da blir du bedre, mer kreativ, mer moden. Men hvis du ikke har det i deg, å være ute der og skal skape ting, ja, da tror jeg ikke du har noe der å gjøre. Nei. Jo, kanskje noen har det der rå talentet, og du kommer inn på teaterhøyskolen eller en annen bra utdannelse, og så får du bare roller i fanget, for du er så jævla god. Ja. Selvfølgelig er det mange av dem. Men de fleste må ut og skape ting, og holde det ved like, og bare skape sin egen arbeidsplass, eller sin egen plattform for utvikling, da. Mm. Sånn er det du stender på. Ja, ja, man må ut og... Altså, du får jo ikke spots, i hvert fall i starten, du får ikke det liggende i fanget, du må jo... Og du er jo veldig, veldig bra på... Du står så mye, og går all in her, og det er... Ja, jeg har opplevd... Jeg har snakket om en del som ikke gjør det, da. Ja. som bare... Nei... Som er usikre på om det er, fordi det er så nøye, ikke sant? Ja, man må bare kaste det. Man må... jeg tror vi har snakket om det, så bare antar jeg at du har tenkt at du blir dobbelt så fort god hvis du gjør dobbelt så mye. Ja, ja, men det har jeg tenkt hele tiden. Mm. Men du må huske at du skal ikke undervurdere å ta pause. Nei. Og ta det rolig, og så la det fordøye litt. Og komme tilbake når du føler deg litt rusten. Og så ser vi hvilken ny energi du kommer inn med. Ja. Det gir utvikling også. Ja, ja. Har du følt på det? Mm, veldig. Ja. Jeg,
jeg kjente veldig på det kanskje mer da jeg var mer fersk da. Fordi nå har jeg holdt på så lenge at jeg selv om jeg ikke har gjort det på lenge så føler jeg ikke noe nervositet rundt å gjøre det for jeg bare det er så under fingertuppene på en eller annen måte, men det tar lang tid ass. Ja, ja, ja. Fy faen, det tar lang tid. Du men da var det sånn bare juleferie, en sommerferie, det var sånn et lengre opphold da. Det gjorde sånn at oi oi oi, så skal tilbake til det helvete her, ja. Ja, ja. For du er liksom varm i trøya for juleferien. Ja, altså. Stått mye og da er det lettere. Men så en lengre pause og så oi oi oi. Så er det det her, ja, så er det bare mitt verste mareritt igjen, ja. Eller sånn er det som er dritskummelt. Ja. Og da blir man jo mer skjerpet, mer, man har latt ting surre og gå i huet litt, og både vitser og stilen din, og hvordan du ser publikum og føler deg på scenen, alt det ligger og liksom fordøyer litt. Mm. Og det ga meg alltid masse. Så det var så lærte jeg meg hvor mye det ga meg. Så oppsøkte de liksom mer sånn, oppsøkte nesten de litt pausene litt etter hvert, for å bare kjenne, bare skjønte at ja, det er liksom som ja, det bare få ta et steg tilbake og få oversiktsbildet. Ja, for det blir jo sånn at kanskje at sånn som når sånn som du snakker om at du var 19 da, og trodde du visste alt, og sånn at du hele tiden utvikler som en menneske, så blir det da naturlig at materialet ditt utvikler seg også. Kanskje på hvordan du fremfører og hva du snakker om og sånn, at da kanskje du trenger da, liksom der avstand bare fan, hva vil jeg snakke om nå? Er det noe jeg vil si? Eller, ja. Du finner jo på en måte, det er jo en sånn en floskel med at du ikke lærer før du driter ut da. Og feiler. Når du feiler og føler deg dårlig, at det er da du lærer, liksom. Ja. Det er jo sånn, ja, det er noe sant i det, men det er jo, jeg tenker mer sånn at, ja, du kan feile, eller bare kjenne på at det er vondt, og sånn, ja, du finner noen læring i det, men du lærer kanskje mer av å virkelig tørre å kaste det trygge, da. Å gjøre nytt og være tøff på det. Ja. Og risikere å drite deg ut. Ja. Men jeg tror du blir god hvis du er liksom modig på det. Og så blir du fort bedre hvis du tør å gjøre det mye. Men også den der, prøv å gå på scenen på en helt annen måte. Ikke gjør den trygge samme. Jeg ser, det gjør man så ofte lenge. Den der, man har den faste, man labber opp der, ser ikke på publikum engang, tar mikrofonen. Og så har man en sånn fast greie, ja. Som om det er en sånn inne, altså, ta inn en rommet for faen, se hvem som sitter der. Men det er du dritgod på da. Ja, men ja. Jeg kommer jo fra en litt annen. Det er ikke så mange som kommer fra teater og sånt, tror jeg. Nei. Men det, alt handler om det der, ja, ja. Ikke ta inn publikum, for ofte er det en sånn fjerde vegg som man heter da. Men der man ikke skal ha noe kontakt med publikum. Men alt handler om å lytte til motspilleren og se de minste nyanser for å få et spill selv. Ja, ja. Så hvis du, selv om det ikke er en del av, er planlagt, hvis du i en replikk klør deg på haka, jeg må se den kløinga, ligger noe i det, ja. Og det former jo replikken igjen, det former jo de små nyansene er det hele tiden, det er det jo fra scenen også. Alle de små tingene, bare være oppmerksom på det. Og en selvfølgelig, det er lett. Det har ikke så mye å si det på i stand-up, for jeg overdriver det. Men jeg tror den der, det å være så oppmerksom på publikum, og ta inn dem på en måte, eller i hvert fall utfordre seg på å gjøre det da. Ja, ja, ja. Det tror jeg kan være noe i da. Men jeg føler ofte at det blir sånn her at hvis det skjer, at man får mer goodwill, og hvis det skjer noe i ro, at man i hvert fall må ta tak i det som skjer i rommet. Ja. Du kan ikke liksom, hvis en bare ramler av en stol, knuser glass, ikke kommenterer det, bare går videre. Ja, det blir veldig robotaktig da. Ja. Det er sikkert mange som hører på meg nå og tenker sånn, fy faen, ikke sitt og belære, jeg gjør det som jeg vil, og jeg gjør det. Ja, det er garantert ikke noe fasit på det, men det er sikkert mange som ville falt helt ut av å skulle gjøre det også. Det var jo sånn, det er et eksempel på noe som røsker litt opp i det faste og vanlige, som gjør at du, ja, hvis du vippes litt av pinnen av det, så finner du noen nye veier da. Ja, ja. Jeg har sett mange som bare går i det samme sporet, og da finner du ikke noen nye innganger, noen nye veier inn, noen nye perspektiver, noen nye energi, litt annen energi enn, jeg tror det, jeg var på Datteren til Hagen i går, og hadde sånn prøvefilming til den serien jeg jobbet med. Oh, ja. Så vi hadde jo jobbet med scener hele dagen. Det er to kameraer der. Vi er jævlig inne i mye kaos. Det kan man gjøre når det er bare to kameraer, for da kan man bare,
Og det, på datteren så var det sånn ja, Jørg, Epe og Rasmus og Mette og Halvar og sånn som skulle stå var med på å bare gjøre backstage-dialog som vi vanligvis ville gjort. Ja. Og vi tok for oss, som jeg synes er veldig gøy, Rasmus har fått så hårtransplantasjon. Men han var litt sent ute. For han har liksom måttet gå for den sveisen han sist hadde. Han kan ikke komme med den flunkende nye Mikael Arteta-hårfeste, eller Duplo-hårfeste, to referanser her. Så da gikk han liksom for det siste han hadde, og det er til transplantasjon å være en dårlig sveis. og dette synes han er gøy, alle, og det er sånn perfekt ting å jasse om, da. Ja, ja, ja. Og jeg spiller jo meg selv i serien og kommer inn litt sent inn og de hører de drodler om det her og så kommer jeg inn og bare jeg kommer noen stand-up, noen poenger med at han bør jo legge til litt og litt, bittelitt hvert år ja. Så han blir som en Benjamin Button der ja. Som da han har 70 så har han perfekt hår ja. Fordi ingen har sett det komme det har bare blitt sånn det har blitt ja. Nei, men så det og vi drev med dette her og det var noen scener med Mette som har konferansier i døra der der det var en i publikum som skulle være etter meg og sånn da. Så måtte vi gjøre den scenen, og da nærmet det seg veldig. Og så skulle jeg skulle først på, Mette var først på, og da skulle jeg komme gjennom lokalet. Mens showet var i gang. Men jeg hadde også informert publikum på forhånd at det blir filming, og at de ikke må se i kamera og sånn. Ja, ja. Så vi måtte liksom, dette her skjedde rett før jeg skulle på, og jeg hadde jo ikke forberedt noe. Jeg hadde jo veldig dårlig tid på stand-upen, ja. For den skulle bare være vanlig. Ja. Og da kjente jeg en sånn der da kjente jeg litt på det jeg snakket om dette med å, jeg stresset meg opp til et sånt nivå at jeg måtte, og det, for jeg er vanligvis ikke så god på å bare gå rett på uten å forberede meg jeg har alltid en sånn gjennomgang i huet alltid litt ryddig på det da pushet jeg meg til å måtte gjøre det og det, da kjente jeg på en sånn, ok, sånn er det ja. det ga noe nytt liksom Det funker det? Ja, ja. Og jeg hadde nye, på datteren jeg gidder, selv om det er unntakstil, så ville jeg nye tekster også. Men jeg måtte starte med en litt gammel. En safe, en klassiker. Ja, jeg orket ikke. Jeg hadde egentlig vurdert å ikke gjøre det. Ja. Og så kom jeg på det, så choker jeg litt, for bare, jeg begynner å forklare at jeg er litt sånn, åja, så må jeg rett opp til dette her nå, ja. Og det er det ingen som ler av det. Og da blir det stille, da. Ja, ja, ja. Det er ikke sånn, de sitter ikke og har høflig latte på det. Nei. Eller gi meg noe, så de venter jo bare på at det skal bli gøy her. Ja, ja, ja. Du har ikke noe sånn respekt for deg. Det er det, jeg tenker jo litt det der med å, ja, det var egentlig skryt til deg at du er veldig god på å stå jævla mye. Ja, men det er jo hyggelig. Og så tenker jeg bare sånn, ja, ta det et skritt tilbake av og til også. Ja. Det tror jeg er lurt. Ikke ryke på en Mert og Beir og de andre utbrente tidligere. Nei. Får jeg pust med magen og ta et skritt tilbake. Du er minst like viktig. Du er jo gammel toppidrettsutøver. Ja. Du vet hvem skulle tro? Hvem skulle tro nå? Ja, for et fall. Ja. Du vet jo hvor viktig restitusjon er! Ja, ja. Men det er jo jævlig gøy at ut fra når du ikke kom inn der, det var natt, på teaterskolen, det var nattsvart, og så bare fant du stand-upen, og så det kan jeg ikke, for jeg mener å huske, det har jeg ikke sjekket, altså det kan jeg, men jeg mener å huske at var du sånn her, når jeg, du er jo noen år eldre meg, men jeg husker at når liksom senkveld var hipt, så satt du der med, faen var det Thomas Gjertsen, et eller annet, du var på turné med de gutta der? Ja. Det var jo i de dårlige årene. Var det det? Nei, det var ikke det. Jeg har ikke holdt på så lenge, men jeg sier dårlig året, altså, man drømmer jo innerst inne, jeg sier at det er digg å ikke ha så mye å gjøre og forholde seg til, ja da, men når man er i det, så drømmer man jo om å få en suksess. Det er dritmye lettere når man har noe, når folk der ute har noen knagger å henge deg på, eller noen, ja, er ikke det dere? Jo, jo. Og du får jo helt utrolig mye flere jobbforespørsler, og ting glir mye lettere, det er ikke noe tvil om det, og det vet man jo også. Så man håper jo på at karrieren skal, at det skal pike på dine premisser da. At det skal på, at du skal, det er farlig, du kan ikke si ja til hva som helst liksom. Nei. Du drømmer jo om det.
Og det, den der Gjertsen-turnéen, ja, det var jo helt sykt da. Jeg tror det, jeg husker ikke når var dette her. Jo, det var kanskje det rullet greit da, gjorde du ikke da? Jeg må ha gått på videregående eller noe sånt nå. Ja, fy faen, ja. Men ja, jo, det var, jeg bare slitt med tidslinje. Jo, det var dritfett. For det var Feel Good, som jeg var på kontrakt med Feel Good Ice Stage da, Feel Good. Samme som, ja, er du det? Ja, jeg har ikke skrevet noen kontrakt. Jeg har ansiktene på siden der bare. Det er jo det, Eisters er jo det Dag Sørås da var med å starte. Og jeg kom inn der som en ung komiker på kontrakt. Og det var Feel Good, så det, og de slo seg sammen med Feel Good. Og Feel Good har en sånn, noe som de kaller Feel Goods humorgala, som har vært i mange år. Det er etablerte store komikere, og alltid en, eller ja, i hvert fall en fersk da. Jeg ble han ferske i den beste line-upen noensinne i den, altså det var alle mine idoler, liksom alle de jeg vokste opp med og så opp til. Det var Gjertsen som konferansier, det var Bård og Atle, og Bård Tufte, Atle Antonsen, Robert Stoltenberg. Som hadde i Narvestad. Narvestad gikk rundt i gangene der, og så det var sykt i starten, men jeg samtidig var jeg jo litt inn i underholdningsbransjen, og man blir jo vant til det fort, ikke sant? Ja. Det er ikke sånn at jeg løper rundt som en ungdomsskoleelev og starstruck som en helvete. Nei. Men det var jo, jeg tenkte jo på det av og til, dette er jo, hva ville unge Henrik sagt nå? Ja. Det er jo altså Atle Bård, og så var Ari Kalve innom der. Var det flere av det? Jeg skal faen ikke forundre meg om det var flere på den lista her, fordi det var et voldsomt stjernelag da, og et selvfølgelig et sånn show sydd sammen av litt sånn glansnummer og galla rundt i Norge, men jeg tror ja, det så vi ikke gjerne da, ja, det solgte noen billetter. Og de største scenene i Norge, først så spilte vi jo, var vi på turné vel, og så spilte vi det samme showet i Oslo på Chateau Neuf en del ganger. Det gikk jo 200 også. Ja, såpass. Ja. Nei, det var dritfett, ja. Og da møtte jeg jo, da vi var på turné med det showet, da var jeg på første date med hun jeg sammen nå, og var barn med nå. Og vi gikk på Romerike Folkehøyskole sammen, lenge før det igjen. Åja. Og jeg synes hun var den diggeste på skolen, men jeg var patetisk dårlig med damer. Ja. Tørte aldri å. Jeg hadde ett pinlig fremstøtt, og det var på etterfylla på røykehjørnet, bare oss to. Og jeg var litt deppa på griner nesten, fordi jeg ikke hadde fått purt. Så jeg, i det mest patetiske øyeblikket i livet, så sier jeg, kan du ikke være så snill å bli på rommet? Og dette er hun flink til å dra frem på fester og sånn da. Og nå har jeg blitt sånn herda på det. Nå må jeg sitte og bare, ja, så var det. Men jeg merket at det stakk i starten. Det var vondt. Det var enkelt, altså. Så møttes vi mange år senere. Og det var da å liksom å få tilfelle på gata, og så var det hun som var liksom på det. Jeg var veldig sånn, jeg fikk en ufortjent bra aura og råhet, og kanskje ble litt sånn kjekkere at jeg traff liksom sånn blingskudd på det. Ja. For jeg er sånn, hun er mye, mye diggere enn meg. Det er det ingenting sånn, helt sånn, ikke noe å lure på en gang. Men da traff jeg jævla blink, og jeg husker, og det ble date der, og jeg kom inn rett med den der humorgalla energien. Det var for skyet. Og det var inn, og vi var fortsatt litt unge, og da, før i tiden, så kjøpte man ikke dyre viner og to glass, liksom. Det var alltid sånn en øl. Ja, to, ja, jeg spanderer en øl på daten, liksom. Ja. Men kom der inn, og flaske vin, og i kjøler, og jeg var jævla i sig der, husker jeg. Jeg vet ikke, det kan godt hende, det gikk alt så mye å si. Jeg bare tenkte i mitt hodet at det var et drømmetreff, sånn selvtillitsmessig. Ja. Men det er klart det gjør noe med, altså hvis du har høy selvtillit, det gjør noe med hele deg. Ja, det gjør det, det gjør det. Altså klart, altså blir man, du kan ikke, jeg nekter å tro at man ikke blir par prosent kjekkere av å ha noe suksess eller penger, altså. Nei, det kan bli hakket jævlig råd da. Ja, jo, det er for sant. Hvis jeg hadde kommet der og bare, ja, nei, så er jeg på turné med... Med Atle Antonsen, hvem andre var igjen da? Jo, Thomas Gjertsen er der. Bård, hva heter det etter navn? Ja. De gutta er greie, de.
Artig folk, men fikser en flaske til, takk. Hei, hei. Hallo. Ja, bra. Det er jo, det kan jo gå den veien. Ja, det kan gå den veien. Det finnes da grenser da. Men hvis du klarer å holde beina noen planter på bakken da, og har litt selvtillit der, og det flyter godt, da blir du jo en bedre fyr da. Det er akkurat det. Jeg tror man blir jo litt sånn man blir jo ikke drittsekk, men med litt selvtillit og ting og bra, så blir man egentlig mer rausere, mindre opptatt av seg selv. Fordi ting, eller jeg føler i hvert fall det, jeg tror mange kjenner seg igjen i det, at man blir mindre opptatt av å hevde seg selv. Ja. Selvhevding. Fordi man har det bra, og det gir sånn rom for å se andre bedre, kanskje. Ja, men jeg er sikkert mye trygg på deg selv, du vet. At det... Får du sånn der, du som også er litt tjukk, ja. Får du litt sånn alt, altså vi er unge også, ja. Men jeg føler at jeg er alt for ung til å få, jeg får sånn, selv av vin. Ja, ja, du når etter nå, jeg har vært på fylla. Nå dunket jeg toast og øl ned på toastbar ned på Grünerløkka nylig. Det er for halsbrann, det er jo... Du, det har jeg hatt i mange år. Jeg er medisinert, jeg. Ja, du er det. Jeg er medisinert mot, ja. For halsbrann, jeg. Du, jeg går med haka ned mot brystet for å prøve å stoppe den halsbrannen etter når jeg er ordentlig full der. Det er jo helt jævlig. Men du er nok bare for glad i, og du drekker og øl og, ja. Og spiser halvveis, ikke sant? Mm. Det er ikke medisinsk grunnlag for... Nei, det er bare en ræva livsstil, ja. Ja, men jeg har nok litt, hatt litt... Men jeg har jo... Faren min har også slitt med at man produserer litt for mye magesyre. Og hvis du i tillegg har litt dårlig kosthold, så blir det ekstra ille, da. Mm. Men dette var sleit litt med det, selv når jeg gjorde alt riktig, da. Og da kan man få noe som heter Zomac. Jeg husker ikke det latinske fagtermen på det, men du har en sånn produsent som heter Zomac, i hvert fall. Det er sånne små piller som manipulerer... Jeg sier gallblær, jeg. Ja, jeg er sikkert riktig. Nei, jeg er sikkert riktig. Manipulerer noe helvete nede der, til å ikke spytte ut så mye syre nede der. Det er det den gjør. Men jeg har faktisk, det tror jeg, det hørte jeg jo at også du var inne på. Jeg har begynt å faste nå. Ja. Mm. Og det liker jeg, altså. Det er... Så nå prøver jeg, nå hadde jeg faen meg en... litt av 48 timer her. Ja, 48, ja. Det var ikke noe, det var en kompis av meg som hadde... Prøv det, faen, prøv det. Det var ikke noe problem i det hele tatt, det. Da ser jeg, du tøffer du deg. Nei, ja, men det er som en to-ukersperiode. Ja. Altså, nei, jeg har egentlig aldri prøvd å være å pirke bort i 48 timer. Jeg har egentlig maks ligget på 24 timer selv. Ja. Og da merker jeg at jeg får en sånn, at jeg har dopa-følelse. Ja. Fordi jeg får mer og mer energi, så jeg ser for meg at jeg er sånn amf. Jeg sier kjæringe, for det føler jeg er et klart bilde. Ja. En sånn dame som er på amf, som skal støvsuge, og så, nei faen, det var noe, det var den skuffen, og så, og tegner det lenge jeg har gjort. Og så, og tegner bare, jeg er sulten, nei, jeg er ikke sulten. Mer amf. Man blir faen meg klar i toppen også. Sånn føler jeg at det blir topp. Seg litt med at jeg løper rundt der, jeg har ikke spist en kalori på snart 24 timer, og så skal jeg inn i podcaststudio, og så sitter jeg og føler jeg har så mye energi da, litt for mye. Ja, okay, ja. Og da tenker jeg, når klokka er ut på 5, 6, 7 på kvelden da, ja, da må jeg få spist for å roe meg. Ja, sånn for det. Hvordan ble du? Ja, jeg ble jævlig klar i toppen, og så får jeg ikke den der knekken, så jeg føler som at det er bare sånn der... akkurat som du tar Ritalin. Ja, ja. Så, jeg har ikke satt det, men okay, nei. Jeg bare går fra når, det, ja. Når du har, ja, jeg tror ikke det. Når jeg skal ta noen hjemmeksamener og sånn liten klem av Rita der. Ja, det gjorde jeg. Ja. Jeg har tenkt på det, skjønner du, men jeg har... det er mulig det er placebo-effekt. Men når du får den der pilla der, og så går det kanskje en halvtime-time. Jeg uten å kødde, det føles som det gnistrer i hjernen. Akkurat som det er, den delen her har jeg ikke brukt før. Jeg satt jo, hadde hjemmeeksamen, satt i, hva da? Jeg tror jeg satt i 22 timer i strekk, jeg skrev, ikke noe problem. Så var det sikkert mye dritt jeg skrev, da. Faen, det er,
som litt eldre forbilder så bør man ikke sitte og si at man drømmer om å dytte seg så mye Ritalin, men jeg får være ærlig og si at det jeg har tenkt på, det hadde vært digg å teste. Jeg jo veldig, veldig arbeidssky. Nei, vet du hva? Nei, jeg har alltid valgt minste motstandsvei, så jeg har alltid funnet liksom sånn, hvordan kan jeg få best mulig resultat ved å gjøre minst mulig type... Jeg føler liksom at du... Men jeg hadde nok trengt et eller annet for å gi meg en sånn evne til å sitte lenge. Tenk om jeg hadde skrevet vitser i en dag, så føler jeg at det, ja, da hadde jeg hatt vitser i neste halvår. Jeg skriver i hodet da. Mm. Jeg jobber i hodet, så det er veldig vanskelig. Det er jo litt målbart. Ja. Men jeg er dårlig på å sitte ned og jobbe, og skrive, og være konsentrert, og være effektiv. Men siden jeg har begynt med stand-up, jeg føler at du klarer det, du har et eller annet, sånn som når hvert år du står på noen store festivaler, så har du jo nytt kvarter eller nye 20 minutter hele tiden. Ja, da, jeg er opptatt av det, og noen, i perioder så går det, så skriver jeg mye, så jeg har ikke skrevet til noe, ikke sant? Så hadde jeg flere år da jeg var veldig demotivert. Jeg synes ikke ting... Ja, livet ble kanskje ikke helt som jeg hadde tenkt, men jeg innser jo nå at det bare er suttring, ikke sant? Ja, men hvorfor det? Nei, det var nok litt den der, ok, jeg sa jeg likte det livet med å kose meg og være stand-up-komiker, men jeg følte at jeg var liksom fastlåst, jeg fikk liksom ikke, jeg følte noe, det tror jeg veldig mange kjenner på, det var kanskje det som gav meg litt angst også, der, jeg føler liksom selv at jeg er bedre enn dette. Eller at jeg burde fått litt mer greier enn dette. Mm. Og så innså jeg bare at det er det mange av. Det er jo det jeg tenker alle. Ja, ja. Man har jo selv litt på det man driver med. Jo, men det er jo kanskje... Poenget er vel, men sånn for helt ærlig da. Altså hvis man ser nå da, så kan det hende at det var veldig mye mer sannhet i det for din del. Mm. Altså det handler jo om å ha noe selvinsikt. Mm. Og det var jo åpenbart at du ikke fikk som fortjent deg en periode. Ja, kanskje. Det er litt sånn at det er litt med... Ja, det var veldig naiv. Jeg tenkte kanskje at ting skulle komme litt mer i mitt fang. Og så, jeg skjønte ikke hvor viktig det er å være ute selv og oppsøke ting. Og være bare her. Jeg har tid nå. Jeg merker jo det når folk gjør det med meg. Så blir jeg oppmerksom på. Ja, faen, ja, det er jo, passer jo bra her. Og det kan funke. Og det er jo kjempelurt å gjøre. Jeg gjorde aldri det. Og da tenker jo, men samtidig leverer jeg på stand-up-scenen, og folk vet hvem jeg er, så de tenker, og jeg er signa i et byrå, og jeg er jo i Feel Good der, og det var da jeg var der, ikke sant? Tenker de, ja, han har jo mer enn noe å gjøre. Og jeg tror det er, man kan liksom, man må være ute og si, jeg er ledig og keen på å gjøre noe. Ja, for å få det jobbet. Og det fikk jeg liksom, jeg fikk den, jeg sutra, jeg gravde meg ned på det, tenkte at, ja, det var rett og slett suttring. Ja. Og så fikk jeg en liten sånn, så måtte jeg røske opp litt, og så gjorde jeg noe med det, og så var jeg litt mer ut og litt mer frem på. Og da kom det jo med en gang, ikke sant? Ja. Og så var det jo litt flaks inn i bildet, og det er ikke lov å le greiene. Man visste jo ikke helt at det skulle bli så suksess, da. Nei. Og at jeg var nok litt sånn såret dyr der, og jobbet nok litt mer enn mange andre. Uten at det var mye, men jeg hadde forberedt litt sånn. Jeg hadde en liten Stephen Hawking-karakter i det der, og gjorde litt i innsats, og så var jeg rolig. Jeg bare gikk bra, da. Mm. Og da, sånn snur jeg. Og man kan gå fra å være sånn der, jeg nesten begynner, er jeg mentalt, er jeg psykisk syk nå? Ja, ja. Og så får du lite medvind, og så, oi, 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 nå er det bra. Ja. Det er jo helt patetisk, liksom. Men jeg synes det er så jævlig bra, da, sånn som, nå har ikke jeg holdt på med stand-up så lenge, men jeg har holdt på nok til at jeg har sett deg mange ganger, og alltid tenkt sånn, det er noe, sånn som jeg, når jeg så på deg, da, før liksom det kom opp igjen nå, så står man og tenker sånn, faen, hvorfor få den jævlen på TV, da? Ja. Det er sånn jeg står og ser på Viggo Venn, da. Mm. Det er sånn der, hvorfor er ikke Viggo på Ikke lov å le på hytta, eller et eller annet, da? Ja, ja. Nå har han jo kommet på Britain's Got Talent her, og nå har han jo sett 40 millioner ganger på TikTok og hele pakka, men du skjønner hva jeg mener. Du ser jo noen på stedet som bare, han leverer gang etter gang, og så er det sånn, hva faen er det som skjer her?
Nei, men det går litt på, for det første at man må være ute selv da. Mm. Det er det viktigste av alt. Ja. Tørre å liksom si her er jeg, og jeg er god for dette, og tørre å lage en fucking showreel, eller bare vise det noe man har gjort, og jeg kunne passe her og hatt litt sånn selvtillit og balle på det. Det tror jeg er det viktigste. Det var jeg dårlig på, kjempedårlig på. Ja. Og for det andre så må jo man vite det at det sitter jo veldig mange rundt i norsk underholdningsbransje, bakfolk, og jeg skal ikke rakke ned på noen, det er jo veldig mange gode også, men veldig mange sitter og tar avgjørelser, men mangler kanskje litt kompetanse, litt den radaren for hva som egentlig er. Det leses litt for mye tall og litt for mye, ja. Skjønner du? Mm. Det er jo en faktor. Men jeg tror det går bare på, hvis jeg skal snakke for meg, jeg vet, jeg var også veldig komfortabel lenge med å bare, fuck it, det blir som det blir, jeg har koset meg jeg. Og så hadde jeg noen år, og det var et samspill at det var andre ting som ikke gikk så bra. Kanskje jeg kom med en sånn tidlig, liten kvartlivskrise, eller hva det heter da. Ja. Det var flere ting som spilte inn, og hvis du er litt, har litt dårlig i livet, og føler deg litt deprimert, og har det kjipt, og, da blir du jo ikke en morsom situasjon av deg selv. Nei, selvfølgelig. Noen, det kommer litt an på stilen da. Ja, ja. Hvis du heter Sam Kinison, liksom, ja. Så er det kanskje andre. Eller Richard Pryor som har, ja. Når man snakker om at han har tent på seg selv der, og tatt ja. Kokain. Og, ja. Ja, eller godeste Robin Williams da, som ja. Var så deprimert at han... Plutselig, ja, og jeg sov, såpass liksom. Men ja, nei, jeg har i hvert fall ikke klart det da. Jeg må være på et veldig godt sted. Jo bedre jeg har det, jo morsommere blir jeg. Mm. Så det var ikke en god kombo. Men det er litt morsomt å si, jeg husker vi snakket, jeg tror vi snakket sammen, og så sa du... Altså, kjenner du at den ja, røsler litt, at du får litt sandpapir i tunge? Ja, fordi, selvfølgelig kjenner jeg det. Ja, dette er ikke noe, for å snakke litt vinfag her, det er ikke noe Beaujolais, dette. Det er ikke en lett sommelig Pinot Noir vi har. Nei, det er, men da har vi det. Jeg tar det etter retning, og så står det en Pinot Noir her neste gang. Skål. Ja, jævlig hyggelig. Ja, veldig. Hyggelig å prate med. Men det jeg skulle si da, er at du fortalte noe apropos, der, har du ikke, du har ikke morsom. Er det for stolene? Det er, du fortalte med Jørnes, det er verdens dårligste stoler. Det blir så utrolig, nå har det filmes du jo, holdningen blir jo, jeg skal prøve en annen stol. Ja, ta en annen stol, du. Og dette sier jeg, hvor er en time inn? Det var ikke godt for den her, da. Se her, da. Der, ja. Fy faen, der er du. Å, fy faen. For å gjekke opp den der mikken nå, så er vi langt på den. Ta resten, ja. Se, der, vet du. Jo, det jeg skulle si var at du sa at man er ikke morsom når man er flyttende og står rett foran kamera. Hva er det sånn? Nei, vinflaska. Bare sett den på gulvet. Trekk deg en tonen? Ja. Ble plutselig herfører. Det var voldsomt. Men du sa at når du er deprimert og morsom, så er det ikke morsom og bla. Men det er en annen ting du fortalte meg en gang, var at du hadde, når du liksom var på de fitteste, og du hadde trent mye, og du var liksom slank, og faen, nå er flatsetten i form her. Ja. Så hadde du møtt en av skolevennin, eller en som bare, faen Henrik, det er ikke noe morsomt igjen da. Nei. Du hadde trent bort det morsomme. Nei, ja, nei, hun sa vel mer sånn der, nei, du kan ikke drive og holde på sånn her, vet du. Du skal være litt tjukk, du. Og det er jeg. Jeg vet ikke, kanskje jeg skal bli litt sånn såret, krenka det der. Men jeg ser jo det nå. Jeg sa det til, jeg sa vel det til den nye PT-en min. At jeg må bare ned på, jeg får meg ned på BMI på 25. Ja. Såkalt normalvektig. Og så må vi passe på at ikke kjakene blir for tynne. For der ligger det et varemerke i de kjakene. Det ligger mye varemerke i de kjakene. Det gjør jo det. Det er ikke sånn hulemagre av Henrik Flatseth. Det kan godt hende. Tenk om man bare ikke vet den da. Men at jeg har et helvetes potensiale som tynn. Nei, det problemet, jeg har sett meg tynn. På bilder nå, sånn der, det var faktisk godt trent, jeg var i min livsform. Og da er jeg skal ikke si kjekk, altså, men jeg er faen ikke langt unna heller. Du, jeg har aldri tenkt på det. Jeg har null skam å si det. Altså, når jeg spilte hockey, da jeg var toppform, ja. Blodkjekk. Ja.
Og sklei dansa seg rundt der. Ja. Men også knallar. Ja. Estetisk deilig skøytedans, ja, men også ja, jeg skjønner at det er vanskelig å se for deg, men jeg hadde den sixpacken, ikke sant? Hadde du det? Altså? Ja, det fløy, da fløyte godt. Ja, men jeg vet ikke hva som skjuler seg under der. Du ser jo sier at du er tjukk, men jeg ser jo at det er litt ekstra, men det kan godt være at du virker også biff da. Jo da, men det er liksom sånn der. Nå er det på en måte, si at det litt muskler over da, ja. Det sånn der, en god isolasjon utenpå på en måte, ja. Så du ser liksom at, ja, han trener, men han spiser som et rasshøl, hvis du skjønner, ja. Skjønner hva jeg mener. Ja. Jeg skjønner hva du veldig godt hva du mener. Nei, men jeg har sett de bildene der, og det der er ikke morsomt altså. Det er ikke mye morsomt. Nei, det er noe med... det er noe med altså veldig kjekke komikere. Ja, det er... Er det så mange av dem da? Nei, det er det. Hvem er som er veldig kjekke? Gøy, jeg vet ikke, du må kanskje være støgg. Du må ha noen greier, altså. Jeg kan se meg sånn der... tjukk eller støgg, et eller annet. Hvor da? Ja. Psykisk problemer, eller? Se fra Bergland med en bra manka. Jo, men han har liksom fått sånne kjekke eksempler, fordi alle andre er så støgge. Ja. Han er ikke spesielt kjekk, ja. Det var alle andre som er så jævla støgge. Nilsi. Altså, han er ikke spesielt kjekk. Han er bare veldig kjekk i forhold til alle de andre støggingene. Men han er, tror jeg... Det er sikkert mange som synes han er flott å se på. Jo, mm. Det er jo noe å hvile øya på, men det er jo sånn, ta verden, sett du nett, ja, så er jo ja, han... Ikke, det er ikke Lena DiCaprio, nei. Nei. Så... Oh. Men det var... Så nå er det tv-serie, det er podcast, blir det noen soloshow fra gutten snart da? Ja. Ja. Jeg tenker litt på det da. Mm. Det har jeg veldig lyst til å se. Ja. Jeg har jobbet mye med... Jeg har mye materiale som jeg enten er veldig fornøyd med, som er ready to go, eller som jeg bare vet at det er potensial i, så jeg skal ikke si helt sikkert hva det blir, men jeg nei, det blir ikke, jeg tror ikke, jeg kan si... Nå må man bare sette en dato, for ellers bare utsetter og utsetter. Det blir, altså, ja, jeg kan røpe, 2024, ja. Da må du smelle til. Nei, jeg tror nesten vi kan si våren. Ja, våren, ja, 2024. Ja. Ja, vi er litt i dialog med det. Ja, så bra. Jeg venter bare litt på... Det er litt sånn når du jobber med TV og jobber med litt forskjellige ting, mm. Så merker man at det er vanskelig å binde seg, fordi det kommer litt an på det, spesielt sånn seriejobbing. Ja. Ja. Så er det litt sånn, ok, når vi ser, blir dette såpass bra av og til, så lover det så bra at kanalen kommer og sier, vet du hva? Fuck it! Vi kjøper en sesong til nå! Ja. Nei, men vi har ikke begynt å spille inn enda. Det er drit jeg gir! Jeg leste manuset! Og vi skal ha... Nei, ikke en til. Vi skal ha fem! Fem sesonger. Nei, det er aldri sant. Det er aldri sant. Men det har vært veldig gøy. Hvis noe er så bra. At de tvinger deg til. Vi skal faen ikke ha. Vi tar ikke nei for nei. Det manus her er så bra. Nei, men... Hvis det blir en ny sesong av det jeg jobber nå... Det var veldig stor skifte. Ja, da blir det. Hvis... Nei, jeg ser på alle de andre seriene som lages. Det blir ingen for nye sesonger. Fordi jeg tror de famler litt i blinde i kanalene og i ledelsene rundt omkring. Fordi de skjønner ikke hva som er god tall lenger. Nei. Fordi det er, ja, dere skjønner strømming og sånt. Men, og jo, det vil jo påvirke litt på en måte. Jeg må bare se igjen litt. Men jeg tror jeg bare setter en dato. Ja, du må gjøre det. Så blir du uansett mer sånn helgegreier da, men si at jeg jobber med serie på dagtid og så, og fredag og lørdag jeg sa, skal vi til Herstad og Narvik, eller du, det er jeg har en familie. Ja, det er det da, ja. Jeg var jo faen meg ta en tur i Skjerve, du Flatseth. Ja, jeg har vært på turné selv, jeg. Ja, har du vært der? Jeg hadde soloshow da jeg var nettopp startet karrieren, jeg. Ja, hadde du det? Ja, jeg sa jo det i sted. Jeg var på Thomas og Harald på scenkull og snakket. Ja, det stemmer. Promoterte soloshowet mitt, Karolant. Jeg hadde holdt på stand-up etter to år og hadde soloshowet. Jeg er på latsida, ja. Ja, nei, så ikke kom og si at han her ikke har hatt soloshow. For det har jeg hatt, ja. Og det var deilig å få det unna. Det har gått 10 år, da. Siden. Jeg har gjort litt andre ting. Men hva... Ja, ikke sant, det var jo... Det var ikke noe suksess, eller?
Altså, showet var bra. Det var en sånn best of at det jeg hadde jobbet med og synes jeg var for mest fornøyd med. Det var en time. Kalte det kvarulant, og det var alt mulig rart. Jeg kommer fortsatt til å aldri lage sånn rød trådshow, tror jeg. Nei. Fordi jeg ser ikke salgspotensial i det. Jeg tror man, det går på navn. Jeg tror Martin Lepperød hadde jo en litt kul greie da. Ja, jo. Som passer han veldig godt. Som er litt, det er kult å kunne finne ut av noe i et show da. Jo, ok, konkludere på en måte, ja da. Men det er, ikke noe, det er jo ikke noe sånn rød tråd gjennom hele showet. Er jeg en kakkelakk? Er jeg en jævla drittfyr eller ikke? Ja. Det er sånn gøy, det er gøy. Ja. Men å ha en sånn tematikk for at man tenker at da er det mer helaftenshow. Nei, fuck det. Man kommer for trynet, man kommer for å lese hjelp, ja. Og hold kjeften på det. Ja, det er akkurat det. Det er bare å sette seg ned det, og la lattertralla gå. Jo, det er jo det er klart, det er sikkert, det er jo sånn, hvis du skulle satt opp et soloshow da, og Trull Svensen sitter på soloshow, ikke det? Altså, han selger flere billetter enn deg, selv om han ikke gjør noe stand-up. Det er ikke noe å si, altså, det er ikke noe å si. Nei. Det er bare trynefaktor hele pakka. Og så er jeg er ikke noe perfeksjonist av meg. Jeg er helt overbevist om at jeg kan lage en stand-up special. Og de fleste som er målgruppen min, de har sett så mye specials på HBO og Netflix spesielt da. Og på YouTube med de nye nå som bare legger det på YouTube, Schultz og sånn da. Ja. At de vet at en stand-up special, det er bare en lengre greie med en komiker du liker. Ja. Og du skal le deg gjerdere av morsomme historier, av vitser her, av nok plutselig noe crowdwork der. Nå driter jeg om det heter mitt liv med lange bein. Eller hva faen det er da? Eller kvarulant. Ja, eller kvarulant. Men det var bare fordi jeg hadde vært på nattpatruljen på TV Norge. Og på ekte blir tatt av gjest? Nei, jeg ble jo filmet på byen i Trondheim. Ble det? Ja. På vei hjem fra byen og med en dame og hadde stjålet noe skilt og noe blomsterpotter fra Egon og sånn. Og så rett ved leiligheten henne så hørte vi bare så kommer en sånn der politivan og med full kamera, helt sånn kameramann som var lydmann og kameramann og regi og alt. Han var jo hoppet ut fra sidevogna på den bilen, mens de to fra den lille studioen hans der og hang på de politimennene og meg og en dama der. Og jeg kranglet og jagde jo han vekk, han der kameramann, og bare, faen, jeg skal ikke bli filmet her. Og så kjente jo Terje Sporsheim, når vi jobbet med det showet, Kvarulant, eller det som skulle bli Kvarulant. Han kjente de som produserte Nattpatruljen på TV Norge. Og jeg har fortalt dette. Jeg var jo i Trondheim, og så jeg tror ikke Nattpatruljen kom. Så fikk han tak i råmateriale til dette. Og fikk meg opp på kontoret der en dag, og bare, ok, hva sier vi til dette? Så var det 7 minutter råmateriale, uten sladd. Ja, det greiene der. Og du står og skriker til politimann. Ja, det er så gøy liksom. Men dette har jo i senere tid sluppet rundt omkring, så det ligger på YouTube og sånn. Jeg tror sportsklubben fikk tilgang til det og sånn. Så dette har vært vist og sånn. Usledd da. Bare, ja. Nei, så det... Hvor var jeg? Hva skulle jeg? Soloshow, Kvarulant. Og den skulle vi bruke i showet. Og jeg hadde jo en sånn, jeg har alltid vært sånn kvarulant, og så det passet. Jeg skal ikke unnskyld, men det var jo sånn rød tråd var det jo ikke, bortsett fra at vi bare måtte ha en titel. For titel skal jeg ha. Ja. Det er ikke sånn at jeg skal kalle det stand-up show. Nei. Så det var bare det. Du kan jo bare kalle det Flatsett. Jo. Ja. Jo, men jeg liker jo, jeg er såpass glad i, jeg kan like tanken på å ha et navn på et show. Ja. Og kose seg med det. Du får selvfølgelig råre navn enn Kvarulant da, men sånn, vet du hva? Sticks and Stones, da. Ja. Eller hva faen de der Dave Chappelle-showene heter. Jeg kaller det bare noe dritt. Mm. Det er ikke sånn man tenker, ja, nei, nå skjønte jeg Sticks and Stones. Ja, nei, det var gripende forestilling. Og nå skjønte jeg hele greia. Ja, nei, det er bare, tenker du ikke på det? Ja, nei, selvfølgelig ikke. Nei. Det var jo, jeg tror det var Kevin som fortalte meg at, jeg tror det var Kevin, han hadde et eller annet navn på en eller annen forestilling.
Hvor det var liksom hadde kommet noen, for det var noe sånn latin og noe psykologisk betydning eller noe sånt. Noe. Så som kom inn og kjøpt billetter så godt av de 10 minutter. Ja. For de trodde det var noe helt annet, ikke sant? Ja, som ikke visste hvem Kevin var, men bare, faen, det betyr jo det. Det er jo kjempeinteressant. Katarsis? Ja, kanskje det var det. Jeg husker ikke om det var noe det. Noe som var skikkelig inne i katarsis og inne i hinduisme. Og, ja. Og så bare, should we go to the, the katarsis... TED-talk. Nei, så, men det kommer nok det. Ja, ja fint. Men, jo, men det skal spørre, en ting som, det kan jeg ligge for mye, men en ting jeg synes kanskje er litt sånn her interessant med deg, er at jeg føler du er litt sånn her filosoferende over livet, over ting, og at du kanskje engasjerer deg i, altså, jeg hørte snakke om at du er opptatt av, hva nå kan jeg ikke norske om, aging da, altså anti-aging, forhindre det, at du kan interessere deg politiske ting, altså du er litt samfunnsengasjert da, er det? Jeg synes jeg er helt moderat. Det er kanskje bare for å henge for mye med komikere som er faktisk sånn, ja, gi faen. Nei, jeg er opptatt av de tingene, jeg er sånn middels interessert i politikk, jeg. Men jeg følger med, jeg prøver å følge med på de tingene jeg synes er viktige som en voksen mann å kunne litt om. Ja. Og så ble jeg veldig interessert i sånn vitenskap. Så noen ting henger meg veldig opp i der da. Jeg hadde jo mange, mange år da jeg var superinteressert i kosmologi, altså kosmos da. Ja. Og det var det startet. Altså jeg var, jeg har en hypotese om at jeg blir veldig lite begeistret. Det skal veldig mye, så jeg har en stand-up bit på at jeg blir ikke begeistret. Det er veldig, skal veldig mye til. Og så kom dama inn og banket når jeg dusja, og banket på døra. Henrik, Henrik! Og så bare, jeg dusjer. Ja, Henrik! Ja, nå er det bør være viktig. Jeg er midt oppi, og det er sånn badekarsdusje, vanskelig å komme seg ut av. Og så må jeg ut derfra, lukke opp døra. Henrik! Og så sier hun, Henrik, hallo! Og så lukker jeg opp døra, og så sier hun, det snør ute! Og det er sånn der, det er så godt eksempel på. Hvor, ja, ufor du, eller? Snør ufor du? Har de kommet? Jeg trodde du skulle si at hun skulle si at du skulle bli far. Ja, og selv da rykker ikke mye i meg, altså. Nei, det, men jeg har et, jeg heter det hypotese, gjør du ikke det da? Jeg mener at man misbruker teori litt, er ikke det hypotese når jeg har bare noen antakelser, små antakelser om at det er. Ja, det er hvordan man ser for seg hvordan et, altså en, hva heter det for en vitenskapelig test eller et eller annet skal gå da, hvordan tror det her ender? Ja, hvordan tror jeg at dette er? Jeg vet ikke enda. Nei. Men hypotesen går som følger, og det er at jeg tror jeg føler mye på, jeg føler ikke så mye på begeistring, fordi jeg sveia mye krutt i mange, mange år med det jævla kosmos-greiene, og fikk mye sånne wow-opplevelser der. Okay. Så hvis noen kommer og sier at det snør, så bare, ja, men skjønner du hva, har du sett, har du lest, vet du hva svart hull er? Ja, ja, ja. Eller vet du at det finnes stjerner der ute som er så stor at sola vår virker som en bitteliten ert, da? Ja, ja. Som er bare sånn helt enormt mye større enn det. Ja. Verdensrom ekspanderer i et bankende kjør, men i hva? Ja. Altså, alle tingene der. Men jeg er veldig enig, for det er noe som, altså, hele kosmos består hovedsakelig av et materie som vi ikke aner hva er. Ja. Som heter mørk materie. Sånn er det. Det blir for enkelt at det snør, altså. Ja, ja. Det fenger ikke det. Det fenger ikke. Men jeg vet ikke om det er det da. Men jeg vet ikke, jeg bare har tenkt på det da. For jeg er ikke så inni. Jeg har blitt sånn, jeg har lært og skjønt og fått wow-opplevelser der jeg kan få det, føler jeg. Jeg får det av og til. Jeg ser Brian Cox i Oslo Spektrum da. Snakker om svarte hull da. For det var det som var, det forrige showet hans var jo, handlet jo veldig mye om det. Jeg sitter der og bare, jeg synes det er helt fantastisk da. Ja.
Og jeg får alt for dumt å skjønne det meste. Og dette skal være enkelt forklart. Men det... Nei, jeg henger meg veldig opp i sånne ting. Noen ting synes jeg rått, og så synes jeg det spesielt interessant når jeg føler jeg har lest meg såpass mye opp at jeg kommer på et greit nivå, at jeg klarer å skjønne litt, da. Og dette med anti-aging, det kom jo, det tror jeg veldig mange med meg ble interessert i, fordi hvis man har hørt litt på Joe Rogan, så ble han David Sinclair, som har skrevet den ene Lifespan-boka, ble jo veldig kjent fordi han gjestet Rogan, og det er det mange andre som har blitt, altså Graham Hancock og, yeah. og andre. Alex Johnson. Ja, jo, men jo. Så det at man er på Rogan er på ingen måte kvalitetstegn i seg selv. Nei. Eller sånn, kvalitetstegn nok. Nei. Men det er, jeg ble også veldig irritert på folk som bare skal diskreditere alle som har vært der. Fordi ja. Du har en eller annen agenda mot Joe Rogan. Ja, du kan være uenig, men det blir jo helt baklengs. Så jeg synes det hørte spennende ut. Så leste jeg boka hans, og så leste jeg mange andre andres bøker om det er veldig mange som forsker på feltet. Det går egentlig på å prøve å rett og slett få aldring inn på Verdens helseorganisasjon sin liste over sykdommer, da. Ja. Fordi man mener da, det er en bred koalisjon forskere som mener at det bør ses på som en sykdom i seg selv. Fordi du dør fordi du blir gammel. Og hva er det å være gammel? Det kan du egentlig finne ut ved biologisk alder. Det har du kommet veldig langt på, ikke sant? Du kan jo, hvis du ser en 40-åring da, som bare sitter på puben, ble voldtatt som liten, satt på puben siden, sneip i munnvikken, sniper og, som faen, ser ut som en 70-åring, så er ikke det noe annet enn at det er en mann som har levd så dårlig at han har eldes veldig mye fortere. Så han ser ut som en 70-åring. Han har en biologisk alder på 70-80. Ja. Så kan du ha en 60-åring som ser ut som en 40-åring. Ja, ja, ja. Det er ikke tilfeldig. Altså, han hadde flaks som så sånn ut. Det er biologisk alder. Det er den ekte alderen. Ja, ja. Så finnes det veldig mye på molekylært nivå som forskes mye på, der du kan gjøre noen grep som for å på en måte ja, noe sånn spesielt snakkes mye om sånn, hvordan, hvis du stresser kroppen da, om det er trening, isbading, fasting, så produserer du mer av et molekyl som heter, for eksempel, det heter sånn mTOR, og det er veldig teknisk da, men ting som går inn og gjør endringen i kroppen, altså sånn der, tenk sånn helt sånn tilbake til altså, 100.000 år da, når du levde i skaven, så kjente du på at du har ikke noe mat her, eller nå er det for mye mat her, eller det er sånne reseptorer langt inni deg som registrerer de der, nå må vi begynne å tenke annerledes her. Ja. Nå må vi gå inn i en lagringsmodus her. Det opplever vi jo ikke i det der vestlige overflodssamfunnet, ikke sant? Så de tingene blir... Det skjer ting inni deg som du kan manipulere litt. Ja, ja. Og det kan også gjøre veldig mye med biologisk alder, fysisk helse. Og det er veldig mye å forklare her nå, men det er sånn grunngreiene her da. Det er litt sånn, det er det jeg tenker at det er det jeg har blitt så interessert i. Ja. Hva er men, det som er inni oss? Kan vi jobbe litt mer? Men hvilket grep, tar du noe grep? Gjør du det? Jeg er fristet til å bestille... både reservatol og hva heter det greiene der, altså sånn der metformin, som er sånn diabetesmedisin, som mange av den gjengen der tar, ja. Fordi de forsker på det og har tilgang til riktig dosering og sånn, det ville kostet meg 10.000 kroner. Men så hadde David Sinclair, jeg så en intervju med han sa at han tok noe som er rødvin. Ja, det er reservatol. Okay, ja. Og det er jo, at rødvin var sunt, det stammet jo fra den testen der, ja. Den forskningen der. Og han sier jo at det er bare bullshit. Fordi man tror, sånn at du kan tylle deg rødvin og tror du får i deg nok reservatol. Du må drikke en tønne rødvin. Og så sa det at det han tar hver dag er det samme som å drikke 75 glass rødvin om dagen. Ja, ikke sant? Så det er jo igjen dette med dosering, ikke sant? Det er mange ting som man tenker at dette har helsefremmende effekter, men det de er uærlige på er at de tablettene du kjøper, svindyrt. Det er ikke nærheten av doseringen du trenger. Nei. Så det er folk som svinner på det.
Ja. Og det tar jo selvfølgelig, hvis det kommer ut, så tar jo det. Han der Paul Stamets, en annen sånn Rogan-fyr, som mindre troverdig. Som han sånn sopp, han har sånn sopphatt, og ja, han forsker på sopp, han har, han har snakket med de villeste skapninger i hele universet, han. Og han mener jo at sopp har de og de kvalitetene, og det er helt riktig det. Så jeg tror sopp, veldig mye sopp, og hele den soppens natur som er superinteressant, og masse vi kan finne ut der. Det kan hjelpe oss på mange måter. Det, der han ikke er uærlig, han er ikke direkte involvert i salget av sånne soppkapsler og sånn. Men det er et eller annet ære. Fordi han vet så mye om dette her, og han hadde brutt inn og sagt, de to kapslene du blir anbefalt å ta daglig, det er en promille av det du trenger, ja, for at du skal ha noe effekt. Ok, ja. Og det bare avstørte han på, og bare sånn her, jeg kjøpte soppiller, jeg, for 3000 på Mastercardet, etter å ha sett foredrag med han på Colosseum. Og sånn her, to kapsler med noe fungin, og med noe lions med en sopp. Ja. Fuck det, du skal ha en hele boksen. Du merker ikke en dritt, du? Nei, ikke mer enn at jeg kan skille fra placeboen. Nei, ok, nei, ikke sant. Nei. Så jeg har ikke peiling. Nei, ikke sant, nei. Men jeg har jo hatt noen sånne perioder, og så, det kom jo også i en periode, jeg sa sånn, alltid sa, jeg sa at jeg har alt for lite placebo i livet mitt. Jeg vil ha mer av det. Ja. Jeg vil bli lurt. Jeg vil bli religiøs. Ja. Gi meg det. Ja. Prøv å manipulere meg. Jeg vil gjerne bli det. Men det er jo, men det er bare sånn der, som jeg sa i stedet, jeg tok noe, prøvde litt av inn da. Mm. Det er jo sikkert noe placebo i det, men fy faen, det betyr jeg et eller annet, bare man får beskjed, det her skal funke. Ja, klart det funker. Ja. Jeg vet jo ikke en dritt om hva det er i det pillet. Jeg har bare hørt at det er dritbra for å sitte og skrive. Men placebo er jo en egen, det er jo en helt åpenbar effekt. Ja. Det er ikke alltid... Ja vel, hvis du tar Ritalin, så skal det, så skjer det jo en så skjer det jo noe i deg, som gjør at du føler deg på en viss måte. Eller hvis du har ADHD, så får du en effekt av det. Det er jo ikke noe tvil om det. Men placebo er jo hele, altså, det skjer jo de samme tingene i deg. Ja. Det er bare at det stoffet du tok var bare for å lure deg til å føle det. Mm. Men kjemi er jo en del av oss. Det er grunnen til at du føler deg glad eller trist nå. Hvis du føler en enorm lykkerus, så er det fordi det skilles ut dopamin og serotonin. Det er kjemi. Og det er skummelt å tenke på, men også litt, nesten litt behagelig. Eller hva tenker du om det? Nei, jeg føler liksom ikke jeg kan nok om det til å liksom uttale om det er behagelig. Eller, men jeg føler jo at det er jo, jeg synes det er bra at vi er på et såpass nivå at folk som for eksempel, altså hvis man har serotoninmangel da, at vi har legemidler som kan hjelpe de folka der. Fordi jeg har jo, jeg føler meg, når folk snakker om sånn der depresjon og at depresjon, altså sånne ting, så føler jeg meg sånn at jeg begynner å tenke sånn, er jeg for dum? Mm. For jeg føler meg sånn at jeg blir, ja, sånn happy go lucky, at bare, nei, for jeg har aldri slitt med noe, jeg har jo vært deprimert også, men jeg aldri har slitt med noe sånn angst eller panikkanfall eller noe, så da begynner jeg oppriktig å fundere når jeg hører folk av, så bare, er jeg for dum til å ha det? Nei, det er bare fordi du og du husker ikke hvordan det var før engang, fordi det er så utrolig, det er så utrolig dominerende del av samfunns av det man ser da. Ja. Fordi det er så mange sier at de har det, og det er veldig fint også at man snakker om det, fordi det er mange som sliter med det. Det er superbra. Mm. Men det skaper jo en illusjon og en følelse av at de alle har det, nesten. Det er helt veldig unormalt å ikke ha det. Ja. Og det er jo, stemmer jo ikke det hele tatt. Nei. Det er bare noe man føler på fordi det snakkes så mye om. Og de som får plass. Nei, det skrives ikke saker om at Espen, 30, har egentlig helt greit. Han spilte hockey og nå er han litt tjukk, men han har ingen sure miner her i gården. Han er fra Årnes og han har skjelle over øret. Bak øret. Skjelleklumpen bak øret. Jeg skjeller ikke det. Det skjønner ikke folk som ikke har hørt den historien i podcasten din. Nei, du får høre på episoden med oss. Ja, når jeg var på Flatseth så får man jo høre hva det stammer fra. Men det er bare det eneste jeg hadde, det var en gang jeg var, en gang, det var, da var jeg ordentlig, da var jeg langt nede. Det var sånn, med en gang jeg
Jeg sluttet med hockey, for jeg tenkte, ja. Og så ble det slutt med, jeg er sammen med hun igjen nå, ja. Vi ble sammen i 6 år, og så ble det slutt mellom oss to. Ja. Og så var det sånn periode, jeg flyttet hjem litt, for det var sånn, ok, nå skal jeg flytte hjem litt og finne ut hva jeg skal drive med. Ja. Og da var jeg langt nede, og da husker jeg at jeg var hos fastlegen for å få en sykemelding, for jeg var liksom, hadde knekken. Mm. Da var det sånn spørsmål, ok, hvordan føler, og det var sånn, fra skala fra 1 til 6, hvordan føles, det var sånn 10 spørsmål, og så var det siste, ja. Fra skala til 1 til 6, hvor suicidal er du? Ja. Jeg bare 1. For da er det snart 4, 5, ja. Altså hele veien så bare 1. Ja. Så jeg hadde hatt den følelsen for noen sånn suicidal følelse, eller noe, noe sånt nå. Nei, har du aldri pirket i det noe? Jeg tror jeg har vært innom det i mørkeperioder, for jeg har jo hatt, skal sies, jeg har jo hatt av og på med mørke opp igjennom, uten at jeg vet hvor ekte det var. Det tror jeg aldri det var noe sånn klinisk greie, men så suttrer det nedfor. Altså, så suttrer det mørk, mørk. Altså, igjen, jeg føler at det var bare sånn faser, ikke sant, med et mørke. Men det er sånn, igjen, det er det drama queen i meg som kanskje trigget det litt også. Men jeg har napp i en sånn der hva hvis jeg hadde gjort det følelse. Det var sånn tankelek da. Ja. Men jeg tror aldri jeg kunne aldri vært på nippet til å sitte med barberbladet i badekarret og nesten skal kutte seg og sånn. Nei, jeg kan ikke. Jeg har ikke det. Det er bare sånn suttre mørke. Jeg har hatt sånn der tankeeksperiment da jeg sitter hjemme. Hvis jeg 55 år der og der, ja. Da er aksjelva. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Jo, jeg føler at jeg har vært såpass opp og ned i livet. Heldigvis at jeg kan ha, at jeg skjønner at det, selv om jeg får en 5 mørke år, og det er også mennesker rundt meg, også i nær omgangskrets, som har vist meg at det går an å ha 5 helt jævlig år, så kommer det opp igjen. Ja. For du har det livet her, det er helt håpløst og feikt, og jeg skal ikke si feikt, fordi noen har sin fulle rett. Ja. Jeg er enig i det. Men mange gjør det også fordi de ikke orker mer, og det skjønner jeg. Det må være et helvete å være mentalsyk, altså. Ja. Men så jeg, ikke noe sånt, jeg skjønner mange som gjør det. Jeg nesten oppfører det flere til å gjøre det. Men samtidig også oppfører folk til å tenke seg om, har du det så ille? Eller er det en mulighet for at det kan bli bedre? Fordi det blir ofte bedre også. Og da kommer du ut av det som et sterkere menneske da. Ja. Med masse innsikt og 50 år igjen å leve liksom. Det er dumt å bruke det ene livet du har på å gjøre slutt i 5 dårlige år. Ja, ja, ja. Det er noe der, men det der er en sånn, samtidig, masse respekt, hadde jeg å si. Masse respekt til de som sier takk for seg, altså. Ja. Det er sånn der, jeg skjønner at det er jævlig. Ja. Hvis man har kjent litt på det mørket, så ja, gå med det 5 år, da. Og kanskje mye verre enn vi noen gang har kjent på. Ja, ja, ja. Ja, jeg skjønner det. Mm. Men, hvordan, hvis det er noen unge som ser på, ikke nølen må bare ta og hoppe i det. Hvis det blir. Nei. Nei. Jeg skal faen ikke ha noe brev for det, så jeg hørte på Abrahamsen så med platsen. Det var det som pushet meg. Nei, ikke oppsøk. Ikke hopp. Gud min. Bli der, så kommer vi og entrer. Ikke hopp. Siste han gjør å se den nye YouTube. Abrahamsen som på YouTube. I det han skal. En liten sånn moro samtale inn i evighetene. Jeg skulle spørre da hvor lenge du kjente på det mørket. Men da... Ja, nei, det var sånn i perioder. Men sånn, jeg var yngre, så var det jo, men da var det også en jungel der ute, ikke sant? Og livet kan være tøft når du ikke har peiling på hva livet er, nesten. Ja. Og så er vi jo flokkdyr. Så den der enorme sorgen du føler på, hvis du føler deg utstøtt, da. Og noen kjenner på det hele barndommen, og jeg skjønner hvor jævlig det er. Jeg kjenner på det selv. Det er faen meg dritt, altså. Fordi det er jo det jævligste et individ i vår art kan oppleve, er den der å bli utsett fra flokken. Ja, altså, og det er mobbing, er det. Det er det sånn det føles. Mm. Og mange kjenner jo på den angsten og den depresjonen, uavhengig av sånne direkte faktorer. Og det er jo mental sykdom. At det skjer koblingsfeil oppe i huet, som gjør at du føler på de der alt overskyggende
evolusjonære sorgfølelsene som det å bli støttet av flokken ja. Uten at du har blitt støttet av flokken mm. Men hvis du faktisk blir støttet av flokken det dritt som faen ja, hvis jeg kjenner på de tingene der kjent på håpløshet og sånn fortvilelse var aldri dødsangst, men noen ryker på å smelle på det også ja. Og det skjønner jeg at folk ryker på å smelle på ja, ja. Det er kjempeskummelt, men jeg aldri, det har aldri trigget meg men bare sånn der, faen altså hvor, hvilken sti er jeg på nå? Mm. Hvordan skal dette, skal jeg bli en hva skal jeg bli som hvordan kommer jeg til dette til å gå liksom? Ja. Det er alle de tingene der, det trigger jo noe mørke da. Men det er bare men, så, det har vært faser. Men sånn som, det er litt spennende for det, sånn som når jeg tenker til, jeg har jeg vet ikke hvorfor det, jeg burde sikkert snakke om det, men ja. Når jeg tenker tilbake på sånn barndom og barneskole og ungdomsskole, så har jeg sånn veldig mye klarere minne av ting som er vondt ja. Enn godt. Ja. Er det noe du... Kjenner meg det? Du kjenner det, ja. Ja, det ja. Synes tror jeg... Er det ikke litt sånn da? Som stand-up-komiker også, ja. Man husker bare de dårlige jobbene. Ja, ja, ja. Litt sånn? Ja. Ja, ja når du sier det. Jeg vet ikke, jeg kjenner... Ja, jeg kjenner på... Jeg husker veldig sterkt de gangene i livet jeg har aldri... Jeg har ikke følt på noe uro. For jeg har, mindre, jeg har fått mindre og mindre uro med året. Men jeg kjente mer på uro da jeg var yngre, for det var så mange ukjente i hele ligningen. Jeg er så dårlig i matte, så det er helt utrolig at jeg klarer å dra den og begynne å dra en ukjente ligninger, fordi jeg vet ikke hva det vil si. Nei, ja. Det høres riktig ut. Det høres som et godt grei. kunne alle gi meg en ligning og gi meg noe ukjent, for jeg aner ikke hvordan jeg skal løse det, så det er helt håpløst teit å dra inn her, men jeg har kjent på jeg husker veldig godt de spesielle sommerne når jeg føler at ting har vært på stell at jeg har følt at jeg, nå går jeg en vei nå føler jeg at dette livet har en mening og sånn der ja, dette, nå synes jeg, nå er det greit her. Mm. Nå er det ikke noen bekymringer. Men så ofte så har jeg vært glad og happy, men, ja, spesielt da jeg var yngre, men det har vært den der. Det er noen bekymringer. Jeg føler ting føles ikke helt, jeg kan ikke senke garden helt. Nei. Det er et eller annet som plager meg, som jeg ikke helt skjønner, fordi jeg er så ung og dum, ikke sant? Jeg skjønner jo ikke hva livet er. Nei. Men, så jeg husker de gangene jeg liksom bare, ja, nå er det bare digg. Ja. Det husker jeg, og så husker jeg mange, nesten alt av det som har vært vondt da ja. Så det er helt riktig, eller jeg er helt enig i det mm. Men har du noen sånne bekymringer nå? Er det noe som du går og føler på? Ja, det er småtteri Jeg trodde jeg skulle få mer nøya når jeg fikk barn da mm. Men enn så lenge så jeg har blitt roligere, jeg tenker sånn der, vet du. Jeg leser grusomme saker om at et barn liksom ikke våkner opp på morgenen liksom ja. Og det, men jeg tror det er såpass pragmatisk eller rasjonell eller hva det heter at det spiser meg ikke opp jeg blir ikke irrasjonell når jeg leser sånne ting jeg klarer liksom å bare det er, jeg støtter meg på statistikk og bare, ja, vet du hva det stenger jeg ut da ja. Så jeg er bare superglad og tilfreds med at han ruller rundt og smiler og ler og begynner å bli et vesen liksom og jeg har ikke noen spesielle bekymringer der Nei. Jeg vet ikke, jeg er mer og mer rolig. Jeg tenker jeg lager en serie og man legger hodet på blokka der og det er jo forventninger til det og men jeg er trygg på det jeg gjør. Jeg synes det er gøy, og de jeg jobber med er flinke, og jeg er ikke redd for at det skal bli dårlig. Det får gå som det går. Vi får se. Vi får jobbe så godt vi kan, og så får vi se. Kanskje vi har en følelse nærmere premieren, men og man vet jo aldri da heller, liksom. Jeg gidder ikke å bruke tid på det. Nei. Jeg har blitt flink til det, kanskje. Ja, men det er jo høres sunt ut. Ja, jeg tror det. Så det har blitt noe jeg har blitt mye, mye bedre på med året. Ja. Og som jeg, har satt meg som et mål å bli bedre på, som jeg er veldig fornøyd med det. Og ikke... Jeg er lat, jeg gir ikke å bruke tid på unødvendige ting. Nei. Jeg vil jobbe minst mulig. Jeg vil bare ha det gøy. Jeg vil ha det bra og behagelig. Men vil du si at du er en slags sånn der ikke, nå blir det å drømme situasjon, men du er veldig, veldig tilfreds og fornøyd hvor du er nå da. Er det ja, riktig sånn? Ja. Jeg er superglad. Mest fordi jeg tror det jeg alltid har sagt er det viktigste, jeg har tenkt er det viktigste, er å føle seg lykkelig. Mm. Og så alt det andre, altså
den der, at du føler deg lykkelig, det trumfer jo absolutt alt av karriere og penger. Ja. Og det høres jo som en sånn klisjé å si, men det ikke alle som tenker sånn da. Nei. Mange ville jo valgt en milliard foran å føle seg lykkelig, hvis de hadde stått hatt en ånd i lampe. Ja, ja, ja. Hæ? Mm. Vil du ha en milliard framfor å føle deg veldig lykkelig? Ja. Hva mener du med det? Nei, ja. Hvis jeg får en milliard, så har jeg en milliard, og jeg kommer til å bli jævla lykkelig av det. Ja. Nei, da skjønner du ikke hvordan ting... Det er sånn kampsak sånn for meg. Nei, det er sånn kampsak for meg. Mange sier, jo, man er sånn enig, jo, jeg ville valgt en milliard, ja. For det har jeg, fordi det der har alltid vært litt sånn. Jeg har aldri forstått at folk kan velge en sånn trygg og god jeg er lykkelig nå følelse, og bare velge vekk det. Nei. Jeg tar milliarden, så regner jeg med at jeg blir lykkelig av det. Ja. Nei, det er helt uforståelig for meg. Nei, det handler om å være lykkelig, og jeg er veldig heldig med en gammel, stor og god vennegjeng fra jeg var ung da. Det setter jeg veldig pris på. Sønnen min setter pris på. Dama setter pris på. Familien min. Støttende, fine folk. Jeg er god på også å tenke det. Det er det jeg setter høyest nå. Mm. Også det at jeg kan bare jobbe med det jævla gøy da. Ja, ja. Det er helt konge. Men det er ikke det viktigste. Nei. Jeg kunne hatt det gøy uten at jeg jobbet med det, tror jeg. Ja. I hvert fall nå. Men det tenkte jeg ikke da jeg var yngre. Nei. Da var det det som hadde. Ja. Det hadde vært helt. Det var ikke snakk om. Nei. Men nå føles det ikke så viktig lenger. Men, jo, men du får et litt annet perspektiv på ting da, når du får barn og du blir eldre og skjønner, altså du har levd et liv da. Ja, også, men så er jeg jo ydmyk på at jeg har jo alltid tenkt at ja, jeg kan ikke skjønne stort mer enn jeg gjør nå vel? Nei. Som 25-åring. Ja. Så skal man bli 32. Ja, du kan skjønne veldig mye mer. Ja. Og jeg vil jo tro at det sies jo at mange sier jo, når følte du deg ferdig utvokst, liksom? Så sier mange sånn, sånn 32 eller sånn, rundt den alderen vi er i nå, da. Da følte jeg at jeg fikk ikke en sånn stor oppdagelse etter det. Småting her og der, men da, altså det er mange har sagt det, jeg har hørt det, mange har sagt det. Men jeg kan ikke helt tro på det heller. Nei. Jeg tror det er litt instinkt, tror du det? Jo, jeg har veldig sånn instinkt. Det har kommet siste år, jeg har veldig sånn instinkt at jeg skal være i stand til å bli overbevist. Ja. Hvis du ser veldig riktig, jeg har en bestemt mening, ja. Men så snakker jeg med deg, så har du veldig mye bedre argumenter å forklare meg på en god måte ja. Hvorfor det du sier er riktig. Ja. Da skal ikke jeg være han idiot som niholder på den meningen jeg har. Nei. Og da skal jeg være åpen for ham. For faen, det er kanskje Henrik har rett, han har kanskje bedre måte å tenke på. Og, ja, det tror jeg også er viktig. Ja, men selvfølgelig det også. For å innsi at som man ser verden nå trenger ikke, eller bør ikke være sånn du ser verden om 10 år. Men også det du sier, at det er jævla viktig, tror jeg. Og det har jeg ikke alltid vært god på. Jeg har alltid vært egenrådig og karulant og hatt litt stolthet på ting. Da. Så jeg vil ikke innrømme at jeg er ting jeg ikke kan og sånn. Jeg vil fremstå smart og bla bla bla, men altså, jeg vet ikke, jo mer du blir trygg på at du er god på noe da, og veldig god på noe, så jeg er morsom som faen, og jeg er god på et par andre ting, det er det jeg er god på, og så det å være god blir også god da på å innse svakheter og der man kommer til kort da, og si sånn, vet du hva, jeg har alltid tenkt sånn, jeg har lyst til å bli en som er jævla god til å se sine egne begrensninger, og god til å delegere. Så jeg tenker sånn, hvis jeg blir ferdig utviklet på det området, så tror jeg jeg hadde blitt en jævla god leder, men veldig dårlig arbeidsmoral selvfølgelig da. Ja, ja, ja. Men derfor er det så viktig da å delegere godt. Mm. Fordi da kan jeg sitte, jeg ser for meg at jeg sitter som en leder, i en sånn der, med sånn mahognipult skrivebord, Og bare ligge på røret og bare, Roy, er du på saken? Veldig bra. Ja, men du har hele den der prosjektet der, du. Der er du best. Kjempebra, jeg stoler på deg. Og så det var bare folk du stoler på, som er mye bedre. Du vet hva de er gode på, og de tar det. Men det er jo en jævla god egenskap det også. Ja, jeg tror det er fantastisk. Jeg tenker de aller beste lederne, som også du ser har overskudd til å prestere på, med barn og kone, og de trener godt, og det er de som er gode på det der, tror jeg. Ja. Du hører, det er jo den der klassikeren at jeg ansetter folk som er smartere enn meg. Ja. Det blir jo det, ja. Det tror jeg er det aller viktigste å gjøre. Ja. Ikke bare som en toppleder, men som menneske, at du klarer å
selv til dine barn da. Hvis du merker eller hvis du føler at det et nederlag å si at barna dine bedre på noen ting selv når de voksne, det er ikke bra. Jeg tror det kjempedårlig egenskap. Ja. Så bare vet du hva, jeg har en sønn som han er mye bedre enn meg på det. Ja. Jeg er helt rått, han er sønnen min nå. Ja, ikke det kjempebra. Da har du den ressursen, ja. Og du, han skylder deg livet. Ja, ja, ja. Det er konge. Ja. Ja. Var det noe mer? Nei, men jeg tenker vi kan avslutte. Er ikke det en fin avslutning? Er ikke det fint, da? Jeg tror det litt sånn livs... så er det jo ingen fase. Man blir sånn redd for å komme med sånn her... bli sånn her... nærmest sånn life coach her, så man bare... Det er jo forskjell på det, for da sitter du og tenker at du har den livsvisdommen og bare, jeg ser nettkurset mitt og betaler 500 euro, det er sånn hørt, men det er kanskje fint å bare dele. Dette er mine personlige tanker og rett fra hofta da. Men det er sånn jeg opplever uten å tenke så mye på alt dette før bare, skal ikke du lure noen inn på et kurs heller da? Nei, skal ikke det er jo, ja. Men det er jo, det kan føles litt sånn i noe i meg så, som tenker at det er litt sånn pretensiøst, det ordet jeg leter etter, sånn, å sitte og snakke om livserfaring når du 32, for det er sånn, vent, du 70, liksom. Men samtidig så er det jo, jeg setter veldig pris på andre som snakker om det, da. Mm. Fordi du kan ta og plukke litt, da. Det, ok, det han sier der, ja, det tar jeg til meg, liksom. Og det er interessant å høre hvordan andre tenker, bare. Og så blir det jo litt annerledes. Du er jo ikke en sånn, det her er fasitende lykkelig liv. Det er dine betraktninger og hva du... Absolutt ikke. Ja. Det er bare sånn jeg ser det. Ja. Ja, men det er gull det. Tusen takk, Henrik. Jeg setter pris på deg. Du er en herlig fyr. Jeg gleder meg til soloshowet ditt og serie og hele pakka. Takk, det samme. Veldig god prat. Takk vi for å følge. Adieu. Og takk til deg hjemme.